Årets første brandmål, skåret deg. Hvordan var det? Bra. Det var gøy. Særlig fint å få seg et mål, og så gøy å spille kamp igjen. Det var jo litt sånn spenning i forkant om det ble kamp på grunn av været. Hvordan var det å spille? Det var ikke noe problem, synes jeg. Så det regnet noe voldsomt da vi kom hit, men innen kampstart så var det fint, og forholdene var greie, og så litt vått i andre gang, men ikke noe store problemer, synes jeg. Det var ok. Hvordan var det å spille kamp igjen? Det er jo over to måneder siden sist. Gøy. Det var gøy. Det er jo alltid litt spennende, ikke sant, når det er lenge siden sist, og så, ja. Litt ny motstander, som man ikke helt vet hva er, og det er spennende, og så synes jeg vi gjør en ok kamp, egentlig. Vi har ganske god kontroll. Slipper inn et litt billig mål, og så synes jeg egentlig vi spiller en god kamp etter det. Så det var bra. Så det er noe å bygge videre på? Absolutt, absolutt. Det var en bra første kamp, og så må vi selvfølgelig bli litt bedre, men ja, det var en god start. Takk.